Fan, jeg har vært syk I 2 uker, ja. Så endelig ble jeg frisk I dag. Nei, bare sånn her hanglete, litt vondt I hyet, litt vondt I halsen. Så bare, men I dag, eller I går og I dag, så bare, så har jeg faen meg giras, endelig. Jeg vet ikke hva jeg blir med på. Nei. Nei, det bare egentlig veldig rolig, ass. Snepp og prating rolig. Og drikking. Har det skjedd noe? Jeg føler lyden rar her. Ja, samme av det. Ja, men du klar da? Vet du, det bare å forberede seg på det verste egentlig. Ja, jeg har jo sett noe liksom, men jeg, altså, det jo mye gutter som med. Ja, det mye menn. Men vi har også flere bra damer, ass. Sofie Elise, Caroline Nytter. Ja, det har vært en høy standard ja. Blant damene egentlig. Ja. Ja, det har egentlig vært det. Ja. Jeg veldig fornøyd, så det digg å ha enda en bra dame her. Ja, men åh. Men vi ikke komfortable egentlig med å snakke med damer når vi edru, og damer edru. Det veldig nytt farvann. Du vet liksom ikke helt hvor du har de. Nei. Så jeg anbefaler at vi bare chugger, ja. Ja. Kan du chugge? Nei, jeg kan ikke det. Det chuggekunk. Og ja, Oscar har skjuttet på. Vi har jævlig mye drikke I hvert fall. Det viste jeg der, jo. Ja, du må ha mannskyld, altså. Sorry. Du tar ikke å chugge? Nei, jeg gjør ikke det. Det var det jeg visste, vet du. Jeg hørte at du ikke kan chugge. Jenter, ja, ja. Amalie, vi har ikke med han ja, Ok, ja, samme Nei, vi tømmer, det en kopp med egerne som vi kjøper all drikka på Og den tømmer vi for det bare... eneste vi drikker de her Ja Som hardt selv som mango og Hansa sin mm-hmm. Men vi tømmer vel butikken der Anna hver dag De får, eller nei, en gang I uka, og de restocker så sjeldent Når vi først ser at hvis vi skal handle mat eller noe, og når vi stokker opp, da det bare å... Det veldig sånn... Det burde bli sponset. De måske på grunn av det, jeg vet det. Nå sitter vi og drikker Breezer, fordi at vi ikke har sponset. Altså, den der ikke god. Det ikke det? Det noen nødløsning. Den ikke god. Faen, det ikke det? Det burde vi av alle vite, da. Det var dumt vi handlet inn det, da. Men vi har øl og champagne og greier. Champagne, ja. Ja, vi har noe for enhver. Men, ja, Amalie Olsen. Ja. Du jo jente, ja. Vi ikke så godt vant med de Men kan ikke du bare fortelle litt altså, Du blogger Influencer Blond, dine Og ja, youtuber I hvert fall Du hermer etter oss også Du har jo flyfilla podcast Ja, jeg hermer litt Herregud du er svær liksom Du svær overalt du Jeg bare prøver å slenge meg på der det brenner holdt jeg på å si Det det du har drømt om hele livet, det ikke det? Jo ja. Du egentlig en veteran, ass Du har bare vært rundt der hvor det har vært mest oppmerksomhet, så bare forflyttet deg sånn strategisk rundt. Jo, men det har ikke vært så strategisk egentlig. Jeg har vært genuint interessert, liksom. Så, men ja, også litt strategisk. Hva? Kanskje? Det jo business, da. Ja, egentlig. Du vet, Oscar, jeg tenker, har du en slags, eller det ser jeg jo det, du har jo to folk med deg. Ja. Det kan vi egentlig ikke... Jo, men det jo assistentene dine, det ikke det? Sitter de der De sitter jo der Er det liksom din gjølle på en måte? Ja, for vi har en gjølle ja. Som produsent og styrer Holder tak I all dritten da måte, som vi Han som gjør, altså, tenker strategisk Ja, mens, det nok han Linusen, ja Og han vet det selv Man trenger en sånn, ass Linus kjenner vi litt fra før Han jo plutselig festet litt med, faktisk Dukker opp overalt, han. Han gjør det. Han sier at han ikke liker ikke å dra ut og sånt, men han gjør det jo. Han prøvde å presse deg ut, var det ikke det han sa? Han prøvde å dra meg med ut så jævlig, han. Du skulle til Dubai? Ja. Så jeg klarte å holde maskinen for en gang skyld, men... Det hører til sjeldenheten, altså. Ja, eller vi drakk en del, da. Egentlig. Det ble jo litt, jeg dro bare ikke ut. Har du... Ja, jeg var redd for ikke å komme inn, liksom. Ja, det var litt småsjukk. Er du mye ute, eller? Altså... Jeg ikke sånn veldig mye ute, men det blir jo nesten hver helg, men det ikke torsdag, fredag og så lørdag, liksom. Nei. På en måte. Det som torsdag og lørdag? Det lørdag. Det bare lørdag? Ja, hvis ikke det et sånt event eller et eller annet sånt. Ja, for det blir litt eventer. Det blir det. Men du med ute I dag? I dag? Mm. Jeg skal ut I morgen også. Vi får seg jo nå. La meg tenke på det. Har du ikke blitt fortalt det? Vi får seg. Nå vet du da, now you know If you didn't, now Til you know, hva? Know. Nei, kveldens festligheter da Det liksom det som skjer, det skjer bare Ok ja. Ja, jeg ikke så vanskelig å overtale, så vi får se Ja, du virker som en litt sånn kul jente da Utifra det jeg har sett litt sånn, du fra indre eller ytre Vestfold? Indre blir vel da, eller? Indre det aner meg ja, Det hører du på dialekt da Tusen takk, jeg stolt av den Ja, men hvor da? Hvor det? Re Re, ja, ok Ja, vet ikke det
Og så kan jeg ikke sjekke. Nei. Det var jo helt. Og du vet hvor jeg er? Ja, altså jeg Vestfold gutt, ja. Ish. Oh, hvor du? Hvor du? Bastøy. mamma vokste opp på Bastøy da. Hvis du vet hvor det er. Utenfor Hortene. Ja. Med sånn fengsel. Ja. Men hun vokste faktisk opp der. Det er det fucka. Jeg vet ikke hvorfor. Men ingen skjønner hvorfor. På en øy, ja. Det er fengsel. Ja. Men var det fengsel da? Det er helt sær. Var det fengsel da? Vokst opp der? Ja, jeg har familie i Horten og... Hæ? Ikke sånn barnefengsel eller sånn, nei. Det sånn der kongen av oss og greier. Ja. Ja, nei, men dere begge odelsbarn, ikke da? Ja! Det fikk jeg spørsmål om, fordi jeg sa sånn, ja, hva skal vi spørre Amalie om? Vi ikke vant til å ha jenter her, hva snakker man med de? Det derfor du egentlig må drikke, altså. Og så, ja, ja, virkelig. Drikkepress? Det det. Ja, okay. Ja, det har vi blitt gode på. Nå vi har vel 40 episoder med drikkepressskapning under beltet nå. Under beltet, ja. Det... Jeg prøver, men jeg veldig dårlig på chugging og sånt. Ja. Ja, det hjelper fint. Det med glass? Kanskje. Gjølle! En glass. For du må chugge. Kvinnen trenger et glass. Det er faktisk... Supply the woman! Vi er litt stolte av drikkepress her. Men vi har i hvert fall tent duftlys, vi har vasket dassen, vi har vasket gulvet, der, eller det har vi ikke, vi har støvsugd litt av det. Og så har vi skiftet sengetøy og sånt, så vi har gjort alt for å forberede oss på damebesøk. Fordi vi var på 7.30 podcast i går, og da fikk vi høre at det er sånn ikk, hvis dassen er møkketøy og liksom ting er litt sånn dirty da. Ja. Så vi har virkelig forberedt oss, vi har prøvd å gjøre det vi kan for å tilfredsstille dine kvinnelige behov. Tusen takk, jeg føler meg kvinnelig behov. Kvinnelig behov. Det skal vi fortsette å gjøre det vi kan for å gjøre. Men, hva det som er red flags eller takk. X på gutter liksom? Åh, hvor skal jeg starte, holdt jeg på å si? Ja, du har mange. For vi har prøvd å dodge alle i hvert fall. Men, altså, ja, men jeg vet ikke, fordi det er ikke sånn at jeg har en liste på liksom. Men vi snakket om i stad i Copycat-podcasten min, at gutter som har sånn, de tror de har sånn female gaze liksom, som blikk sånn. Åh, de tror de er skikkelig hunks liksom. Ja. Og ja, det er møkkete, absolutt. Vi har kompiser, vi, Milda og jeg. Men female gaze, hvor er det sånn du ser det på byen liksom, så står de bare og ser på, eller hvordan da? Ja, eller bare sånn, de tror de kan få hva som helst. Altså, de går bort med, altså det er bra selvtillit, men liksom, de er ofte, sånn, ja, ja sjekker de. De forventer bare å få det. Ja, liksom det er ikke noe, det er bare sånn, jeg vet at jeg skal ha deg, og jeg driter i hva du sier, på en måte. Det går ikke, ass. Nei. Litt sånn telefonseller, takk nei for et nei, liksom. Ja. Ja. Det er som dørsag. Ja. Jehovas vitne. Ja. En gang så spøyer vi på at Jehova sitter, faktisk. Hæ? Det er ikke kønn. Ja, vi lå dritfyllesjuke i parken i Kongsvinger, og så kom Jehovas vitne bort. Og spøy seriøst kompisen min på Jehovas vitne, med uheld, da. Men vi var jævlig fyllesjuke. Og svitta? Nei, i parken. Åh. Det var jævlig rart på, liksom. Hæ? Hæ? Han spøy bare ja, eller ikke rett på da, men det var sånn. Ja, samme det da. Litt off topic, men jeg bare kom på det. Så man skal ha selvtillit da, men man skal ta nei liksom. Og så respektere det. Ja. Ikke bli fysisk som Snorre. Det er ikke greit. Jeg vet det ingenting om. Eller faren min. Nei, ikke heller. Jeg tar det tranquilo, ja. Du tar det helt tranquilo. Ja, jeg har en helt rolig villepuls. Men ikke for snill heller på en måte. Altså, det går an å være snill inni deg, men man kan være litt sånn bad guy på utsida på en måte. Jeg føler de snilleste gutter er de slemmeste. For at de er veldig, veldig snille, og så blir de bare forbanna når de ikke kommer igjennom med snillhet. Ja. Og så er de bare ondskapsfulle egentlig inni, og de faker snillheten. Ja, de tåler. Det er der du har incels. Ja. Incels er slemme, stort sett. Ja. For at de forventer, jeg vet ikke hva de forventer, men de skjønner ingenting. De tror at du skal bare være snill, og så er det good. Mm-hmm. De klarer ikke å håndtere rejection, liksom. Ja. Og da er de slemme, ondskapsfulle. Men da sa jeg, hva var det jeg sa da en tid, ja? For hun var jo dame i uniform, vet du. Den skitten for meg. I betonmastuniform. Yeah! Det var en gul oransjefestuniform. Men vi gikk først inn, og så stod vi i heisen, og så snudde vi for å gå ut for å få stappen hennes, og først, bare, nei, ja. Først så møtte vi rett ut ved taxien, vi var litt for sent, og så sa vi, er det her du spiller om kontoret? Og så sa vi, vi skal ha en annen 7.30 podcast, og ok, ja, han finner videre, liksom. Og så gikk vi inn i heisen, og så var det sånn, faen, skulle jeg spurt om snappen henne? Fordi snappen er det man går for, da, hvis nok. Ja. Så var det sånn, faen, skulle jeg gjort det, eller? Hvordan er det? Ja, fuck it, vi gjør det. Og så bare gikk jeg ut, og så sto vi med to kollegaer. Og jeg bare,
Ja, sorry ass, kan jeg få snappen din? Ja, nei, hvorfor skal jeg ta den da? Nå vet du faen, jeg på markedet nå. Ja, men det ikke jeg. Alright. Nei, men da tar jeg tilbake den, så det var ja. Det jo fair da, hvis du ikke på markedet. Nei, men det ja. Men det jo litt egentlig tøft at hun sa nei, fordi jeg har en tendens til å bare si ja, og så jeg sånn, ja, ja, så svarer jeg ikke. Det veldig lett å få snappen din. Ja. Ja, men det ikke helt lett å få svar. Nei. Hvordan skulle man gått fram for å få snappen din da? Altså bare spørre liksom. Kan jeg få snappen din? Ja. Bare sånn liksom. Sær? Ja. Verden? Verden? Ja, du har jo offentlig profil. Den er privat. Ja. Jeg liker ikke å dele ut snap, ass. Hvorfor ikke? Men det veldig lett å finne ut av det der, og det jo snorrepuss. Så det liksom, ja, det går på skjule da. Ja, men, du, det jo lett å finne ut av det. Det jo bare søke nok ganger på Amalie Olsen. Ja. Kanskje? Men du har vært single lenge, ja. Eller? Har du vært i forhold med? Ja. Nei, det lenge sånn, siden. Ja, for jeg så du hadde en sånn, hva heter den da? Recapped eller noe sånt nå. Ja. Dating 2022 recapped. det var noen læringsprosesser der også. Er du mye på dateren? Nei, eller jeg har prøvd, men det har liksom ikke, det har ikke gått noe sted annet enn at jeg lærer noe, på en måte. Altså sånn jeg... Ja, men you win or you learn. Det Abraham Lincoln, vet du. Ja, men også så det sånn, det har ikke vært interessant nok for meg. Altså, jeg vet ikke hva, enten så jeg helt fucked i huet fra tidligere, ja. Jeg vet ikke, eller så bare... Ja, men det du, bra da, ha litt høye standarder. Du vet det, snuppa. Plutselig så dukker drømmeprinsen opp, før du vet hvordan det. Men det bare å være smøre sammen med tålmodighet, ja. Date. Være litt på byen, være tilgjengelig. Hva si da? Og så plutselig så finner du drømmedama. Takk for tips. Ja, det litt drømmeprinsen for din skyld da. Ja, jeg har bare surret litt bort i hodet mitt. Mm. Hvor du finner det da? Er det Tinder eller er liksom utesteder eller? Det kan være litt alt mulig, holdt jeg på å si. Instagram, ikke så mye utesteder føler jeg, for det bare sånn, det bare sex, føler jeg. Ja. Det liksom ikke noe... Ja, det det nok, ja. Det, ja, men hvor du finner gutta da? På biblioteket liksom? Kirken. Ja, det ikke mannske, fy faen, jeg møtte mye fuckboys der også. De kommer bort til deg og bare tror de skal få deg. Det det verste, ikke så. Det der de geiser på deg, liksom. Ja. Nei, altså, Instagram eller sånn, altså, som regel så det fordi man kjenner noen gjennom noen, på en måte. Ja. Jeg vil si DM så mer hardcore knull enn byen, faktisk. Ja. Byen kan du vibe litt, og du kan danse. Ha det ganske greit. Men vi snakket om det at byen er egentlig, eller kommer man på hvordan man definerer byen, men liksom klubbing og sånn dunk-dunk steder, det mer utested for de som ser bra ut. Ja. Det og sånne rolige steder, liksom pubber og hvor man kan prate da. Det mer steder for oss som ikke ser så bra ut, og kanskje er mer på den pratingen da. Derfor vi liker sånn høl. Sånne høl, ja. Vannhøl. Ja. Men jeg tenker at prate, ja, men barer jo mer sånn at man kanskje ute etter noe annet enn bare et ligg. Man har ute med samtalene. I hvert fall der jeg drar på, ut på byen. Eller så, derfor jeg drar ut. De gode samtalene. Hey man, jeg med på deg på den, ass. Nei. Ja. Nei, ja, jeg skal bare sjekke. Nei. Snorre har jo fått, nå i 2023, så har Snorre tatt over som programleder. Så han har nå hovedansvar her. Ja, jeg skulle bare se liksom hvordan, det noen ganger de beste samtalene på en måte der hvor du kan tåle litt stillhet. Det ikke sånn der på sjekkingen? For det bare sånn, når det viber mest, det egentlig det er også telefonsettet greia, den som prater først taper. Ja. Det sånn midt i det hardeste, sånn, 200 kroner, nei, 150 kroner. Så det stille, så det sånn. Ja. Ja. Hvem prater først nå, den som prater først taper. Ja, greit 150 da. Ja. Men i hvert fall, man må teste stillheten. Nå som Julie har vært så grei å hente opp glasset der da. Så kan vi ta en liten kjøkkekunk. Jeg klarer ikke å kjøkke. Ja, men da må du gjøre ditt beste. Vi gjør det til en konkurranse. Jeg har nesten en full grevens skogsbærsider. Åh, navn. Men hvis vi tar oss og kjøkker den. Og så det første mann. Ok, gi meg en sånn. Jeg får puls av sånn her. Ja, men det bra, du skal ha litt puls. Kjenn på det. Kjenner man at man lever. Ja. Og vi hadde han sagt, nei, den til Amalie. Ok. Yes. Ok, den skal vi få. Sånn. Ok. Den liten da. Ja. Men alle som har vært her, har de alle vært drita liksom? Ikke alle. Nei, vi har jo,
Vi har jo hatt ganske rolig også. Morten Ram, han satt og pratet her I teamet og drakk ut på kaffe han. Men de spiller jo ikke inn på en fredag. Nei. Klokka etter jobb. Nå det på en måte, klokka for dere som hører på da, klokka 10:06 på en fredag. Og sånn. Ja. Da det ett mål. Når du ber om trøbbel, når du spiller inn på det tidspunktet her. Ja, men seriøst. Det som å sette seg på en brun pub klokka 7 på en fredag liksom og sånn. Hæ? Drikker vi? Ja. Det fungerer ikke. Hvit januar, det badrittig. Ja, jeg har jo jeg har hvit januar. Men jeg mislykkes I alt jeg gjør. Så ja. Hvis vi bare tar og tjekker nå. Ok, skål da. Og så gjør du ditt beste. Jeg vet du ikke liker det, jeg vet du ikke vil. Men jeg vet du ikke jeg god på det heller. Men det bare å kjøre på. Heller. Akkurat som... Ok, kjør. Åh, fy faen. Deilig. Åh, veldig bra. Du har ikke like lang tid som dere. Ja, men de små da. Men jo, jeg la et story hvor jeg spurte sånn, hva skal man spørre Amalie Olsen om? Ja. I håp om å få noe gull da. Og da er det flere som sier sånn. Randulle? Ja, hva skjedde egentlig med Randulle? Akkurat sånn, det en offentlig historie. Og så det sånn, Takk. Det noe som faktisk egentlig skjedde. Og hva det som egentlig skjedde med Randulle? Får jeg lov til å si det liksom, uten å spørre han? Ja, det god kompis av oss. Ja, han I faen, han selvsikker. Han kjenner vi. Ok. Ja, hva skjedde egentlig der? Men Sær, vi kjenner han liksom, så du kan si hva du vil. Ok. Ta oss tilbake til starten. Hvor begynte det hele? Nå tjekker du plutselig frivillig her. Nå var det plutselig jævlig god på sjukket Let's go Nei, hvor skal man starte? Vi var I samme YouTube-nettverk Eller management da Ja, Splay Ja Og så var det vel, ja når var det? 2018, slutten av 2018 2019-ish Og så ja, Det var jo Splay-fester og sånt Ikke sant? Og så tror jeg faktisk jeg hadde liksom en Egentlig hadde jeg en plan om å være liksom kjæresten til I 24 timer, men så ble det bare han. Og når vi gjorde det, så var jo det... Og det var en video, var det kjæresten til noen I 24 timer? Ja. Ok. Damn. Og så begynte vi å snakke om det. Men så ble vi jo kanskje litt opptatt med å bli litt godt kjent før det, et par måneder før det, på en måte. Oh, ja. Okay, ja. Så når det ble de 24 timer, så var det nesten... Da var det over. Da var det over? Ja. Ok, altså, det ble aldri noe video. Men konseptet ja, men hvor lenge før var det dere liksom begynte? Det var vel sånn slutten av 2018. Og så filmet vi den videoen starten av 2019, tror jeg. Ok, så det ble en video? Ja, ja. Men okay. Da hadde vi liksom snakket og blitt sånn, vi skal bare være venner. I sånn 2-3 måneder? Ja. Før det, og så, oi, sånn. Ja, det jo tabbe da. Oh. Men videoen ute nå, liksom? Ja. Ah. Fan, det litt kul video. Klarte dere å skjule det? Jeg vet, altså tydeligvis ikke da Siden alle tror det enda På en måte Altså jeg får fortsatt kommentarer Nei. Randulle Det sykt her ja. Åh Men det veldig fort gjort at Jeg har hørt om flere kjendiser som driter seg ut Og signer opp Nei, men Eller driter seg ut da Flere kjendiser som har datet Randulle Neida, men Flere som, Neida. Men flere som signer opp til en avtale Sånn datingprogram mm. Og så det innspilling Langt frem I tid Og I mellomtiden så finner de liksom En drømmeprins ja. Og så når det innspilling Og så plutselig har du allerede funnet drømmeprinsen Uten ja, ikke... å røpe en navn da På hvem det Men drømmeprins Kan man tenke seg Jeg lurer på Hvis man, de som vet De tror jeg vet Men det kan drite seg ut Men det faen meg bra YouTube-konsept egentlig da. Var ja, kjæresten det... til noen? Har du gjort flere sånne videoer? Nei, det ble jo bare han. Men gikk den bra, den videoen? Altså, ja, den gjorde det fordi den hadde allerede en hype. Liksom, fordi folk, altså, ja. Vi hadde jo også vært med på 4. etasje lyvekonkurranse eller et eller annet sånt. Ja. Så det var jo mye rundt det liksom. Så, ja, ok, så mye hype når du først slapp videoen da. Ja, så det var jo taktisk. Klarte du å skjule det? På videoen? Ja, men da var det jo liksom... Da hadde vi jo snakket om at vi ikke skulle tulle mer. Ikke noe ligger på kameraen, da. Det vi ferdig med.
Ja, men det synes jeg greit. Jo, det var en ting, og så var det en annen ting, at Niplas spjæla. Ja. Og den har det? Ja. Ja, for det var det. Hva faen er det? Fordi den der piercet, det ser jeg. Men ja, den der revnet. Og der plaster. Den plasteret, ja. Fy faen, det må gjøre vondt, eller? Nei, det gjorde ikke vondt, det som skremmer meg. Kødder du, eller? Men gjorde det vondt ettertid? Nei. Faen. Så jeg tenker at når den gror jeg skal ta den på nytt, så gjør det sikkert ikke vondt i det hele tatt. Men tror du det sånn når du... Når du får melk i puppene, du vet når du har en vannspeder som står med strålen sånn, og så kan du skru på den, så står med strålen sånn. Du kan jo mate sånn, 2 babyer på en gang. Jeg kan mate 12 babyer på tvillinger. Nei, jeg har lurt på det, men jeg vet ikke om jeg skal bli gravid en gang, så ja, det da. Den tiden sorg. Kødder du må jo barn. Du er jo fra Re. Skal ikke du pumpe ut sånn her 12 sikre? Pumpe ut en odelssønn? Nei. Jeg klarer ikke å tenke på barn. Jeg skal ha 4 barn til 7. Minst 4, maks 7. Jeg vil gjøre det. Digg hus, digg kone. Ja, det Elon Musk. Digg far. Bare pumpe ut, han har 12 barn han. Ja. Jeg vil dere bare gå sammen. Jeg har begynt å se på au-pair, liksom. Det ikke så jævla dyrt. 200-300 000. Ja, hvis du bruker barna i reklamen, var det ikke det du sa? Oi, nå har Siri på gang her. Ja, nei, han har en ond plan. Han bruker barna i reklamer. For det mange som gjør det nå. Kjenner du bare, altså sånn, å, da tar du barnevognsreklamer, bleier. Altså bare, hva heter det, pudder du tar i rumpa. Og alt sånn på det. Det null stress med barn. Bare kjøre på med reklamer, så kan du tjene 4-5 milliarder. Da har du råd til 2-3 operer. Du trenger ikke å ta vare på dem heller. Printe penger. Ja, men egentlig altså da betaler barna for barnepassen sin selv. Egentlig kan barna jobbe for selv, ja. Det litt enig, ass. Du må gå ut med søpla jævlig mye, og så hvis du får du oppere oppdragelse. Hvis du klarer å gå nett pluss 1,5 mil per barn, da, klarer du å pumpe ut i... Hvor mange produktive år har man, da? En barn? Ja, hvis man har en 15-20 produktive år, da, så kan du tjene en... Det beste med barnehender er at de kommer til steder du ikke vanligvis gjør det. Hæ? Barnehender, de kan... Jeg vet ikke. Ja. Nei, da. Jeg vet ikke. Men masse barn med samme dame, eller masse forskjellige damer? Jeg har ikke tenkt så langt. Det er jo veldig langsiktig planlegging, da. Skal du ha så i detalj, liksom? Jesus. Det et privat spørsmål. Navn? Navn? Rex. Og Dexter. Rocco. Og så noen jentenavn, da. Ludo. Ludo? Ja. Ludo. Det noen bikkjennavn, det. Ja, jo, jeg skal ha bikkje, men jeg skal hette Balder, for det heter lillebroren min. Og hvis bikkje heter Balder, så har jeg sånn leverage over lillebroren min. For hvis ikke Balder, lillebroren min, oppfører seg, så avliver jeg bikkja mi. Og da er det sånn barna mine, når jeg har små barn, bare, vi avlivet Balder. Og det blir sånn der en liten psykologisk greie da, overfor lillebroren. Ja, veldig psykologisk. Ja, men herregud. Det er ikke jeg som har et hund i navn. Det er lillebroren min. Hans problem. Stakkars hund, ja. Men denne, vi er odel. Ja, og gris er noe annet. Ja. Har du drept en gris før? Nei, jeg har ikke gjort det selv. Du burde skjenke dem først. Det er mye lettere. Du er fra gård? Ja. Ja, ja. Det gård er ganske sånn nådeløst, ass. Bestemor og bestefar, de vokste opp og bodde på gård. Og bestemor har fortalt at de fikk jo så mye dyr, og de kattene og sånn har reformert seg som bare, faen, når du har liksom 50 katter da, ja, hva gjør du da? Så da bare meier du en og en i veggen, liksom. Herregud, altså sånn, i veggen? Ja, ja, for å få det fort. Vi pleide å brenne de. Altså, du bruker dem, ja, så du får varme og... Ja. Mamma tok en hammer. En next level. Hammer? Ja. Det er brutalt, ass. Ja, det er faktisk... Jeg har problemer med å sove for det enda, så... Ja, altså, vi hadde... Moren din, ja. Ja, det er mamma som har bonde. Ja. Det er hun som er den barske. Det var liksom 4 katter som hadde fått kull med kattunger, og så kunne vi ikke ha alle sammen. Ja, da var det 40 katter, da, liksom. Ja, nesten. Men ja. Er det ikke så mange, da. Da er det bare å pusse hammeren og... Ja, det var... Ny batch. Fy faen, nabogården er sånn, ja. Nå pusser de opp, nå. Nei, nabogården skyter katter, så det... Å, herregud. Ja. Ja, det er jo bedre det, da. Ja, men det er de jeg spør. Nabogården, de er gjerne de. De skyter dem. Men, vi slår dem i hammer, vi. Vi sparer på ammunisjon. Herregud. Hva faen. Fy faen, men... Og jeg også skyter katter. Til konfirmasjonen min, så fikk jeg hagle. Uregistrert. Nei, ikke si noe sånt nå.
Nei, men den ja, bra. Jeg har aldri skutt noe, aldri skutt katter. Men den kan skyte katter, for det da sitter sånne veganere og hører på. Det kan vi ikke. Du veganer? Nei. Men jeg katteelsker, så pass da. Ja, så det Snorre Pus. Ja. Kalles han sin Snorre Pus. Mjau, mjau, mjau. Ok, det nye chuggings? Nei, kutt ut da. Nei, den chuggingen må vi rolig ned på oss. Jeg kan ta... Alkoholtoleransen min har blitt svakere, ass. Vi må nesten ha... Ja, men du... Oscar har vært syk hele 2023. Nå han endelig frisk, og nå skal vi feire med å drikke. Åh, jeg har testet sånn syke metoder. Jeg har tatt alle kjæringråd som der ute. Ja, altså, poteter te som du, nei jo, nei, honning mener jeg, som du lar liksom, du svelger ikke, du lar den renne ned halsen. Ja. Mye te, så har jeg til og med tatt i bruk en gammeldags, tradisjonell russisk fastemetode, hvor du bare drikker vann, du spiser ingenting. Så jeg fasta i sånn par og 70 timer forrige uke da. Og da ble jeg litt frisk, så begynte jeg å spise, så stakk jeg ut og sånn, så ble jeg dårlig igjen. Så ja. Altså, det nå endelig ble jeg frisk i dag. Så begynner jeg å drikke igjen. Når du, morgen, altså, jeg skjønner ikke, liksom, tipset eller det du følger kjæringråd, hvor du skal faste. Du har vært syk i 2 uker. Ja. Vanligvis, når du får en forkjølelse, så du jo syk i 3 dager, og så blir du frisk. Ja, så du tror ikke, jeg tror ikke det her var en vanlig forkjølelse, altså. Nei. Det var en jævel som kom nå. Det var ikke en vanlig en. Men ja, men jeg, gjør, ja jeg har jo ikke hvila da, så mye, så da kan det være derfor. Men herregud, du har jo sånn her podcast, Flyfylla. Mm-hmm. Hvor du sitter oppkrøllet i en sofa og snakker om mensen og dåser som stinker. Ja. Ja, hvordan det å ha podcast? Det digg å ha et sted å snakke, på en måte. Uten at det skal klippe så mye hele tiden. Men det litt vanskelig å finne på ting å prate om hele tiden. Men det litt psykologtimer der. Ja. Vi snakker om det senest. Ja. Så man kan bare ta alle problemene sine og bare... Altså sånn... Alle tanker og problemer og ideer og samtaler med å bare pøse ut, så bare slipper man å bruke de 1500 kroner timene på psykolog, liksom. Man bare har lufta det ut til de stakkerne som sitter og hører på det, liksom. Og så skal liksom en 24-åring ta psykologansvaret? Ja, det det da. Føler du at dette terapi for deg? Ja, veldig. Ja, du må i terapi. Ja. Prate og drikke, det sånn vi håndterer problemene. Ja. Det løser mye, et problem. Men det bedre enn å ikke prate. Ja. Det viktig å prate om... Det blir på veggen, faktisk. alle tatt på veggen ekte? Ja, hvordan skal de være fake? Nei, ja, men... Nei, jeg har tatt sånne Kaptein Sabeltan-greier. Har du det? Ja, men jeg synes det kult, det girl power, noen der blodårer, Wayne's har du tatt hvert. Det en... En manet? Manet, ja. Men det noen tatueringer du angrer på? Altså, det noen jeg ikke hadde tatt på nytt, men det kjedelig å angre. Ja, livet for kort til å angre. Ja. For faen, ja. Herregud. Oscar. Vi skal jo spille inn en video i morgen, da, hvor jeg, for vi spilte en YouTube-video hvor jeg levde en dag i livet som Andrew Tate. Jaha. Og den gikk veldig bra, så derfor tenkte vi, ok, da lager vi samme videoen, bare overkill, og så tar det til neste nivå, da. Så derfor skalla jeg meg. Mm-hmm. Jeg må skalle meg på nytt i morgen, da, fordi den dritten vokser så fort. Men så skal jeg ta den tatueringen her. Da. Man kan visst nok ta bare parfyme på det. Og så glir det av. Så bare la det ligge sånn noen timer. Så blir det en tatuering. Jeg trodde du skulle ta den på ekte. Jeg ok, vær helt ærlig med meg. Hadde det, hvis jeg hadde tatt den her på ekte på kassa. Ikk. Ja, det en ikk, ja. Bare litt. Bitte litt. Du kan ta liksom, den på huet. Bli med en fyr hjem, og så bare av med skjorta, og så... All right. Tribal begynner jo snart å bli litt retro, da. Det tilbake inn, ja. Værst var at jeg jobbet i forsvaret, det er ikke så lenge siden, det var sånn... Ja, i 2016, eller ja, et eller annet sånt, da. Mm. Og da kom en jeg jobbet med, og hadde tatt sånn tribal over hele armen. Og yeah, ny tattis. Har du noen gang vært med, eller hva er styggeste tatueringen som går an å ha? Hva er mest harri? Det vet du hva jeg mener. Jeg synes bare sånn, ja, det usmart. Jeg synes bare sånn veldig basic sleeve med, altså, roser. Sleeve, det er det som er langs armen? Ja, altså fulldekka, sånn. Ok, ja. Og roser, ur, romertall, løve, hjerte, altså. Har ikke du romertall her, da? Det er bare det jeg ser. Det står fam.
Og det så Hva betyr det, familie? Det sånn parfymemerke. Det betyr kvinne, så okay, ja. Kvinne, ja. Feminist. Okay. Ja, men det bra. Altså, ikke sånn feminist, men likestilling. Vi ikke redde for feminister. Nei, vi, nei. Helt sikkert. Vi heier på de. Bra. Gjør det. Det gjør vi. Vi trenger det. Likestilling. Det beste som finnes, det. Mener bra. Men nei, så jeg får se. Spent på hvordan den ser ut, ass. Vurderer nok ikke å ta den på ekte, da. Men jeg håper ikke den blir... Hvis jeg kler den, åh, det hadde vært det verste. Du kan jo ta sånn tramp stamp. Sånn åh, over... Men, ja, det er hvertfall det, jeg tror. Ta guttes tramp stamp over ja. Magen, eller ta guttes tramp stamp på ryggen. Tramp stamp på ryggen er gay, men foran, det er straight. Er det det, ja? Er det ikke det de sier? Jo, jeg vet da faen hva de sier. Jeg ikke inne i det gamet der. Jeg har ikke sett gutter ha det, altså jeg vet ikke. Tramps, har du det? Nei. Nei, jeg må si. Men det inn, igjen. Er det det? Ja, og det kommer til å gå ut igjen. Og så kommer det til å komme inn igjen. Mm. Så det inn igjen om 25 år, liksom. Når var det igjen da? 1990, liksom? Nei. Jeg tror i hvert fall vi må ha en drikkelek. Ja. Ja. Det trengs. Så da tror jeg vi kjører «Jeg har aldri», da. Ok. Oskar starter. Jeg skulle gå runden. Åh, nå får jeg prestasjonsavsnitt. Har du en klar, eller? Fordi jeg har ikke noe klar. Jeg har ikke noe klar, men vi kan jo ta den obligatoriske, da. Hvem er det? Jeg har aldri... Åh, men det så flaut, vet du. Men jeg har aldri hatt trekant. Faen, ass. Vær så god. Jeg håper ikke det skulle skje. Men, ja, men den som bare drikker må forklare. Ja, men det mye å forklare. Ja. Mange... Jeg har snakket nok om trekant. Jeg var på julebord. Og nei, fy faen. Nei. Okay. Jeg var på julebordpodcast liksom. Og da ble alt for vibrert om det. Men det som skjer, nei. Jo, julebord er litt sånn unntakstilstand. For på en måte sånn der er det som skjer der. Det på en måte hører ikke. Litt som Las Vegas da. Det hører liksom ikke hjemme i resten av. Man må ekskludere det fra, ja. Ja. Det på en måte greit. Jeg har aldri kastet stein. Nei, snøball med stein i. Med vilje. Ja, det er ja, ok. Det er også, ja. Ja. Det er ikke så interessant. Men jeg har aldri laget en affære. Eller fått noen til å være utro da. Altså, jeg har vært den som fyren har vært utro med. Men det er ikke ja. Det, da må du drikke. Aldri vært homewrecker. Var egentlig spørsmålet. Så du wrecker homes her ute, ja? Nei. Faen for en jævlig ryd. Nei, men... Han hadde en glaze. Ah, nei, det var en dårlig situasjon for hun, og det var en dårlig situasjon for meg, for han løy, men ja. Ble det drama? Ok, så du visste ikke? Hun visste ikke noe, for jeg sa det. Eller han visste... Åh, oh, ok. Han visste at han hadde kjæreste. Ja, men jeg er ganske sikker på. Men du visste ikke, vent jeg. Nei, han sa han ikke hadde kjæreste. Ok, ja. Ja, det er... Men jeg føler, jeg føler sånn, nei, men jeg føler sånn klassisk da. De som, altså hvis en dame er utro med en, eller hvis en gutt er utro med en dame, mm-hmm. og så blir det masse drama mellom de, altså det blir mye drama, mm-hmm. så blir etter hvert jentene venner. Det føler jeg sånn standard. Ja. Er dere venner? Du har hun? Ja, altså vi omgås ikke, men hvis jeg møter hun så er det god stemning. Ja, man bonder over det, vet du. Det er jævlig fucka. Mm-hmm. Det er sånn det funker. Bonder over kukk? På en måte, hvis man skal si det. Men din ja. Men nå er det greia, det er storytime kun når en drikker. Åh, ja, men få høre deg da. Herregud da. Er du liksom gjerrig på historien nå? Nei, vi får bare gønne på da vi får, men nei, men det var en gang jeg, fy fader, men det er liksom kleint da. Nei, men jeg var i Fredrikstad. Og så og så hadde jeg ikke noe sted, og altså jeg er ikke fra Fredrikstad, jeg var bare var på besøk hos en kompis i Fredrikstad, og så var jeg på byen, og så ble jeg kastet ut jævlig tidlig, og så fikk jeg ikke tak i han der jeg skulle bo hos, og da var jeg plutselig uten noe sted å være i det hele tatt da, så måtte jeg bare gå på nærmeste pizzashoppe, ante ikke hva jeg skulle gjøre, men jeg satte inn game i nådestøte, og det funket da, så jeg ble med to damer hjemme i en garasje, og nasja der, og så lå jeg med den ene, og så begynte hun etter hvert å grine, underveis. Og jeg bare, hva faen, nei, nå har jeg fucket opp. Er du så svær? Hva skjer nå, liksom? Og så spurte jeg, hva er greia? Og hun bare, jeg skal gifte meg om 2 måneder.
gift. Ja, og da løper jeg fra den garasjen. Ja, da var jeg, skjønner jeg godt. Ja, da ble jeg faktisk redd. De løp ikke ved den garasjen. Jeg så ikke over, i hvert fall. Da halta over et jord der, liksom, og bare, nå må jeg bare bort. Nå kommer det noe med hagler, liksom, det var langt ut. Men gifta de seg? Ble du invitert? Det aner jeg ikke. Jeg aner ikke hva de heter, vil ikke vite det heller. Jeg vil ikke at de skal vite hvem jeg er heller. Det ble tatt. Men faen, jeg har søkt på sånn. Var det din tur? Min tur. Hvor forklarte du? Ja, din tur til å stille, jeg har aldri. Har du en god en? Eller så har jeg en nettside her, men det bare seks spørsmål. Åh, kjedelig. Ja, aldri ligge med en kjendis, er liksom så stort spektrum. En TikToker, da. Det litt mindre. Hvis jeg... Nei. Herregud. Jeg tror jeg vet en. Ok, hvem da? Sorry. Nei, det vil jeg ikke si. Det sier jeg ikke, ass. Det sier jeg faen ikke. Nei, men jeg sier ikke det. Kan jeg heller sjekke igjen? Ja, det står det. Ja, ja. Nå blir jeg uforholdsmessig full, da. Disproporsjonalt. Du drar opp snittet, men... nei. Skal vi se hva annet har du hatt der, da? Ja, jeg ser du ikke er fornøyd med hvor mye jeg drikker. Men du ikke med på, Tiffany's etterpå? Tiffany's? Var det? Ja, Tiffany's, det er i Beredskapet. Nå har vi Beredskapet 5, det er i Beredskapet 2. Vi kan, det er et åndedrag unna, liksom. Vi kan så spytte på dem, og så merker vi det, liksom. Ja, vi prøver å finne en stambar, da. Fordi vi litt lei av at det hele tiden skal være sånn nattklubbstemning. Ja. Vi vil heller sitte ned et sted, og så prate, og bare drikke, og sånne ting. Og hatt, sånn som har du sett, hva heter det, ikke Friends, men How I Met Your Mother? Nei. Okay. Jeg vet hva det er, men jeg har ikke sett. I hvert fall i den serien da, så har de en sånn der stampub som de alltid sitter på. Mm-hmm. Med Clarence eller noe sånt nå. Og vi har lyst til å ha det samme da. Så da må vi finne en stampub, og nå tror vi har finnet motherfuckeren. Og det er, den ligger 30 meter, så vi kan gå ut inngangsdøra, så kan vi rope bestillingen ned, og så er den klar når vi kommer. Det er farlig. Det er farlig, ja. For deg. For han, ja. Alle involvert så, men da kan du bli med ned dit etterpå. Så kan vi være med og vurdere. Hvis du ser på det med et kritisk øye. Ok. Hvordan er det her og liksom klientell og, ok, solgt. Ja. Yes det, da. Men da er vi på. Ja. Nei, da er vi tilbake på hesten. Alright, men du har jo vært veldig lenge i gamet, Amalie. Og du har jo vært kjent en stund. Opplever du liksom at det er liksom trøblete med tanke på vennskap? Er det mye fake venner i bransjen og sånne ting? Jeg har egentlig ikke så mange venner i bransjen. Nei. Jeg vet ikke, jeg holder på de fra hjembygda, ja. Og så blir jeg jo kjent med nye og sånt. Men jeg føler kanskje jeg har blitt flinkere til å lese folk, liksom. Men jeg vokser. Du ser de skjulte agendaene, liksom? Ja, hvis jeg... Hører at folk har prøvd å komme inn på et sted og bruke navnet mitt når jeg ikke er der, så... Ja, den er... Ok, ja. Og jeg gjør ikke sånn. Altså sånn... Jeg synes det er en veldig sånn sær ting å gjøre, fordi at... Det er som weird, kjenner da. Meg vet at man ikke skal gjøre det, på en måte. Ja, ja. Du klarer å gjennomskue det, liksom. Jeg føler, ja. Ja. Jeg er på lyst til at Amalie, og så er du ikke der. Nei, vi er venninne til Amalie, og så er jeg sånn... Ja. Alright. Det funker for dem, liksom. Da kommer de inn. Nei, jeg tror ikke det har funket. Jeg tror ikke det har kommet så langt. Men liksom, da, liksom, jeg har fått høre da, at det har vært et spørsmål å prøve på det. Men ja. Det er sykt. Nei, det har ikke jeg erfart enda. Hvor er det du drar ut eventuelt da? Det har vært mye jeger. For der kjenner jeg han Kamal. Åja, er han sjefen? Jeg tror det. Ja. Jeger, hvor er det da? Han er nysinger, han har aldri vært på byen. Jeg var ute sånn to ganger i halvåret før jeg ble, når jeg hadde dame. Og jeg hadde, det er fra jeg var 16 til inntil to måneder siden. Nå er jeg 24 da. Så jeg herregud, bare, det er lenge. Ja, det er fresh. Så jeg må bare, du har mye å lære. Jeg må bare ta veldig mye kurs. Må gå gjennom altså en vanlig bachelor. Folk lærer det på fra de er 20 til de er 24. Jeg må ta det på en 3-måneders. Ja. Da er det fort. Men Jæger, hvor er det? Er det bra sted? Hvem vanker der? Det er teknosted. Er det du? Ja, det er, du er ja, som men, tekno, heter det? Nei, jeg er ikke der når det er tekno. Ser litt sånn ut da. Nei,
Nei. Det er jo positivt, det. Ja, men, jo, men jeg klarer ikke det. Altså, hva skal man gjøre, liksom? Det sånn erotisk... og jeg klarer ikke, fordi... Og så skal man liksom vibe til bassen, men så er det en melodi, og jeg hører på melodien, men så står alle og følger bassen, og det er... Nei, det funker ikke for meg. Så du er klein på byen? På tekno, ja. Ja, hva slags musikk hører du på? Det er Heidis, da. Også bor du nå. Ja, jeg liker Heidis. Ja. Men det er ikke deg jeg drar på en lørdag, liksom. Det Jæger, men hvor ligger Jæger? Det ligger liksom... Sentrum, ja, nær Storgata. Ok, ja. Og så er det liksom nede i kjelleren på lørdager, så er det listepopp, liksom. Ok, så, ja. Så da er det greit. Har de blitt listepopp nå? Ja, men altså, vi har ikke vært der på lenge, så jeg vet ikke nå. Byen men, forfaller, altså. Siden vi ikke har mer Hansa, så tar jeg saken i egen hender. Jeg synes ikke de blitserne var så gode heller. Så... Og jeg har veldig mye stolthet i hvordan jeg lager mine egne skinny bitcher. Ok. Hvis, det som faren min alltid har sagt, hvis man må få, skal få jobben gjort ordentlig, så må man faen meg gjøre selv. Så nå skal dere prøve smaken min, skal dere vurdere den. Ok, åh, takk Gud, jeg trodde vi måtte ta en shot. Åh, åh nei, nei, nei. Ja, fjøl og glass og isbitter. Hva faen gjør det? Og kanskje et glass. Nei, og kanskje drinker for det. Så, og de her farlige, ass. Hva for etter min erfaring, så det sånn, du sitter, og så drikker du kanskje 2, 3, 4, og så, ja, faen, de smaker bare farris, ja. Med litt lime, og så, og så reiser du deg opp, og så bare, oi, faen, de funket, ja. De var sånn, ikke ødelagt allikevel. Det sånn, drinker du sitter der, og så plutselig ligger du der. Ja. Ja, Milda, hold deg litt nogelunde, jeg tror. Tulla. Du får en hu også. Så det blir ikke... Ja, han, ja men herregud. Gjølle, vi trenger et glass til. Vi i hvert fall litt sånn partymodus. Vil du ha en jævel, eller vil du ha en sånn der digg igjen? En sånn drikke. Ja, det er bra. Hun blir fucked. Det arrangerer vi. Du er med på... Du er med på Tiffany's. Du er med på Tiffany's. Hun er med på alt. Ja, men kom igjen, det er fredag en gang i året. Ja, du er med, så er hun med. Ja, det er bra. Ja, kom igjen, liksom. Ikke vær så hard to get. Bare glasset ditt der. Bare ta den siste sjukken der. Vi kvitter skvipet. Må ikke forurense... Ja. Jeg trenger ikke isbitter, jeg offrer meg. Jeg trenger ikke det. Åh, oh, yes. Eller jeg vil jo veldig gjerne ha, men vi har viktigere folk å gi isbitter til, føler jeg. Det som er viktig er å ta mye lime. Jeg sier til de ansatte, eller bartender og sånn, jeg skal ha 4 lime oppi der. Og squeeze 2 av de. Ja, det er bare akkurat det jeg sier. Fy faen. Jeg er veldig dårlig på drinker, så jeg visste ikke at det var det det var. Skinny bitch heter det. Skinny bitch heter det, ja. Skål for en kalorifri 2023. Neida. Nå er det litt kjipt. Linus er med. Hæ? Linus, altså, Amalie, nå står det bare på deg. Linus er med, hun der damen jeg ikke skulle ane på er med. Det er deg. Alle er med. Gjølle er med. Bjørnar er kanskje med. Kamera, han som styrer kameraene. Ja, han er med. Ok. Nice. Oi, vi har litt lite vodka. Har vi mer, eller? Eller sånn det? Hva? Ja, men lag 3 drinker som betyr noe, da. Ja, ok. Har du vodka? Har du vodka? Linus har med vodka. Å, for faen. Amalie, det er du som ikke skjønner. Altså, nå er det... Han var manageren din. Han var manageren, eller? Ja. Han, det en manager som knows what's up, ass. Det litt sånn, han jo egentlig, eller han jo på en måte det, men det liksom, det ikke noen faste rolle på en måte, ja. Men vi sier det. Hvordan var det du egentlig havnet her, Amalie? Jeg vet ikke, nei, jeg har peiling selv, ja. Nei, hvem var det som liksom tok initiativet? Det funker det, ja. Her? Ja, hvordan havnet du her, liksom? Her, på dette bordet? Ja, rundt dette podcastbordet. Han? Jeg DM'a han, DM'a jo. Er det du som DM'a? Jeg DM'a jo på lille julaften. Ja. Oh, ja. Jeg var jo så rastløs i jula, og bare sånn, faen, nå må vi få på noen bra gjester. Så, takk. Ja, og vi har fått litt kritikk, vet du, for ikke å ha nok damer. Vi egentlig ganske glad i å ha damer. Vi elsker damer, vel? Vi veldig glad i damer. Ja, det, jeg har ikke trodd noe annet. Men folk tror at vi, eller vet ikke, det veldig lett å tolke guttastemning som at man ikke interessert i å liksom, ha et bredere spekter, da. Men det vi. Ja. Jeg tror det sånn, du kan se fasaden, eller det så lett å gjøre opp et bilde utifra det, men bak fasaden, hjertene våre, som dunker for damer, så er vi veldig glad i okay. å ha kundgjester. Her er det 3 drinker med mening.
De har mål og mening. De har en skjult agenda om å få oss ut på Tiffany's. Veldig skjult agenda er det jo ikke da. Det er, okay, det er ikke så skjult da. Det er en åpen agenda, men de får jobben gjort. De funker. Du tar et skål hvis du også får ned. Nice. Og så bare er det klink ærlige. Ja. Ja, jeg smaker alkohol med en gang. Altså, ja, kjør på. Jeg burde kanskje rørt litt. Nei, det vi tar det. Var det? Si det i mikken så de hører det, de der hjemme bak. Den var god. Den var god. Oh yeah. Den var god. Hva faen? Altså jeg pleier å altså i Granka jeg tåler. Jeg må be om å halvere spriten fordi det blir for sterkt liksom. Å fy faen. Jeg liker ikke smaken av det. Oh, men den? Og den der den skal jeg si deg altså sånn i ettertid, den der Ok, hvis jeg ikke skal rive da, 40% sprit og 6% Farris. Oh, men det limen som the nøkkeren. Hidden gem. Det nøkkeren til suksess. Det lime er nøkkeren til suksess. Skal du også få en jævel snorre? Granka, magisk sted, ass. Jeg vet det. Ja, digger Granka. Hvor i Granka pleier du dra? Nei, altså nå i det siste så har det jo vært fordi farmor og farfar har sånn timeshare-leilighet. Det digg da. Ja, så Amfi. Da sikker ned dit med 12 veninner da. Nei, og jeg drar ned alene med dem, og så drar farmor jeg ut i Puerto Rico og drikker litt strawberry daiquiri. Ja, fy faen. Ja, men det er undervurdert å ha liksom chartertur med familien sin. Mhm. Det dritgøy. Og så blir det sånn, ok, nå kan alt skje. Men er det mye, drikker du mye med familien, eller er det sånn ut på tokt for deg selv? Nei, jeg pleier jo ikke å drikke så mye med de. Men hvis det Granka, ja. Da det noe annet. Ja, men det som skjer i Granka, det er, blir Granka. Lille Norge, så kaller det der nede. Jeg var i Granka for nøyaktig et år siden faktisk, på denne datoen. Og det jævlig bra sånn der ikke i Puerto Rico hva heter det der Jumbo heter det sånn ekstremt stor sånn der gay masse sånn der 40 gay clubs her omtrent og det de beste klubbs jeg føler de Hæ? Det bursdagsgaven min? Har du bursdag Nei. Ja. Du februarbarn? Nei, jeg hadde bursdag forrige lørdag. Å ja, gratulerer på etterskudd da. Tusen takk. Herregud, du fiskene da? Nei. Du ikke fiskene? Nei. Åja. Gjette en gang til da. Væren. Tyren. Nei, det i april. Vannmann. Hva heter de der? Scorpio. Nei, det ikke Scorpio. Men tror du på det? Tro på det? Altså, det som rart det at med liksom, horoskop og liksom, de tingene der, så stemmer jo alt. Men leser jeg også horoskopet til en annen, så stemmer det også. Så ja. Jeg vet ikke. Ja. Det ikke like gøy da. Nei. Man må tro på det. Jeg elsker å tro på det, faktisk. Hva sier horoskopet om å drikke bursdagsvodka noen dager senere? Den sier nok ja. Kjør på. Men da kjører den sier nok ja, ja. Ja, men det musikk det. Det horoskopet sitt, ass. Jeg et ja-menneske, egentlig. Ja, men det liker vi. Vi også ja-mennesker. Eller jeg litt nei-menneske. Ja. Jeg snarere av ja-menneske, da. Jeg prøver å bli litt mer nei, men nei. Men man burde det veldig feil innstilling. Ja. Jeg føler utgangspunktet for et svar bør alltid være ja. Ja. Og så må du heller argumentere for hvorfor du skal være nei. Du har fått en duo nå? Nei. Nei, men jeg liker å tro litt på de spirituelle tingene da, for det litt gøy da. Ja. Så full, jeg ikke så på stjernetegnet sånn, men fullmåne og sånn, da klikker jeg. Ja, men det er jo faktisk sant at liksom kroppen laget av vann, og liksom høyvann og lavvann og det greiene der. Det så mye vibrasjoner. Ja. At det lavvann i kroppen? Milda altså, kan du da bedre enn meg. Ikke snakk til meg når det fullmåne. Jeg faen ikke menneske. Ja. Nei, og så får man ikke sove. Jo, ja, men jeg sist fullmåne som var nå forrige helg, da var jeg ula som et helsike oppe på Santashaugen. På bursdagen min. På bursdagen din. Mm. Det var nå på, ja, det var det du sa det. Mm. Nå på fredagen. Ja, lørdagen. Men det var liksom fullmåne natt til lørdagen. Ja, stemmer. Var det ikke det? Jo. Så der var det jo litt feil, men jeg var på lørdag og ulva på Santeshaugen. Jo, men det er Wolfpacken da. Ja. Så vi er mye på Santeshaugen, ule litt ved fullmånen. Jeg skjønner jo klokka 5 i natt og på Santeshaugen og ule, eller? Mot fullmånen. Jo, men det er ikke det. Vi var der. Det er ikke det du spurte meg om det. Ja, jeg var der. Jeg tror jeg tar neste fullmåne, ja. Det er jævlig bra. Men, hvor er neste fullmåne? Jeg vil se det der. Jeg har ikke sjekket datum, men det er tidlig i februar. Okay. Så jeg føler tiden flyr så fort, ja. Det er fullmåne nesten annenhver dag, føler jeg. Ja, du fikk en litt mer maskulin Ja, det er bra. Jeg tar de.
Nei, så, men fullmånen jævlig digg. Digger det, bortsett fra at jeg sover litt urolig. Ja. Men det, det er bra å dra med folk opp dit. Og så må vi følge månekodeksen. Det et sett med leveregler, hvis du skal ulve litt. Det handler jo hovedsakelig om liksom, familie, ta vare på hverandre, være gærne, prompe litt, og packen, ule mest. Det liksom, man skal knyttes med packen, det ikke det? Med packen, ja. Så det et, et brorskap og søsterskap. Bli med neste gang. Ja, challenge. Fifra, da. Få se. Jeg skal sjekke, jeg skal sende en DM, ja, når det nærmer seg fullmålet. Jeg har bokt så langt unna Santalshaven, så... Du gjør ikke det, nei. Nei. For vi møtes på toppen. De som hører på kan gjerne bli med. Vi møtes på toppen ved det der fyrhuset, eller hva pokker det heter. Ja, ja, ja. Og så står vi der, da. Det kan hende jeg hadde hørt deg også, hvis jeg hadde åpnet vinduet, kanskje. Ja, da må jeg ule høyere. Åpne vinduet ditt. Ta med megafon. Noe som veldig viktig med vinduet ditt når det fullmåned, å sette ut et glass med vann i vinduet. Og så skinner, så skinner månen på det glasset når det fullmåned. Og så blir det månevann. Og så kan du drikke det og manifestere alt faenskap som du ønsker. Hvordan har du lært ditt? Alt det her? Og det litt som når du blåser lyset på bursdagskaka, da. Ikke det? Da må du på en måte ønske deg noe, eller tenke hva vil du ha. Manifestering. Hvordan vet du det her? Girl. Han mener, han er jo, han sier det er liksom ironisk distanse, men det jo ikke det. Nei, du ser noe seriøst her, altså. Det er sånn at man begynner å kødde med noe, og så kødder man med det så lenge at, oi, nå tror jeg det litt svært, liksom. Oi. Fader, den der drinken der, Oskar. Den får det til å vokse hår på betongen, liksom. Ja. Dæven, den dette. Setter seg. Den funker. Sånn. Oi. Du skal kjenne deg, hvis ikke så... Hva meningen med drinken som du kjenner? Ja. Sorry, men du melter da. Jeg melter ja, meg fri. Men jeg lurer på hvordan faen spjæret du nipperen? Åh, ok. Det var i romhjula. Ja. Milda var der. Vi hadde dusja og sånt, ikke sant? Og så var den stanga litt for lang. For jeg hadde ikke byttet den til mindre stang. Fordi når du tar nipple piercing, så er den liksom... Nipperen er hoven, og så må du bytte stang liksom innimellom da. Så jeg hadde jo utsatt det. Tenkte jo ikke at det var noe problem. Og så hadde jeg på håndklet, og så skulle jeg bare ta av håndklet, og så hekta seg fast, og den bare herregud. Datte rett ut. Og så hørte jeg liksom at et smykke datt på gulvet. Og så kikket jeg ned, og så var begge kulene på, så jeg bare... Der var det nippel delt i to. Var den bare sånn helt spjæla da? Ja, men det var ikke vondt, det bare nappa liksom. Som at den hadde hekta seg fast i jakka og fortsatt var der, så det var sånn... Ja, og jeg bare, oi, hva faen. Og så blødde det jo en del da, fordi nipperen er jo fuktig fra før inni der liksom. Oh. Det derfor det tar lang tid å gro. Så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, fordi... Har du vært hos legen da? Nei. Nei, du må begynne å faste nei, hvis du følger Oskar sin råd nå. Så tenker kanskje å boke en time til uka. Ja, men jeg skal det, fordi vi ringte legevakta, og så fikk vi beskjed om at legen skulle ringe opp igjen i løpet av kvelden. Gjorde ikke det. Ikke dagen etterpå heller. Så da stripsa jeg den, og så... Du stripsa den for hånden, liksom? Er det skjæl? Ja. Altså... Hvordan er det? Ja, ja ok. Man. Det er liksom strips. Du er redd for at du skal bli fucka, da? Jo, den kan jo fort bli det, fordi jeg tok den... Altså, stripsen holdt på dette, for... Ja, det var vel starten av denne uka her, så sjekket jeg om det hadde grodd litt. Ja. Nei. Så prøver vi på nytt, da, så får vi se. Altså, ja, fy faen. Så det liksom, sånn som en splittet tunge. Kan du bevege på nipperne? Som en splittet tunge. Jeg tror ikke det. Noen slangenipper. Ikke prøvd. Nei, fy faen, det høres jævlig ut, ass. Det derfor jeg ikke har pierced mine nippler. Ja, men den andre holder jo, så det jo liksom uflaks. Ja, men du har sånne damenippler, da. De litt sånn feitere. Mine sånn der... Ja, men ja, altså, hvis hadde, er det litt sånn rart hvis gutter har pierced nippler? Nei. Er det ikke? Nei. Hvis de ikke har tatueringer, da. Hvis de ikke har tatueringer og nippel... Før du så pierced nippel, så må du ha tatiser. Nei, men det er jo... Det virker jo kanskje mer logisk. Hvis du har begge. Fy faen. Det som isbiter i drinken, liksom. Å, herregud, Oskar. Hva er det du har lagd, den? Nei, den der setter deg ut av spill. Det har smakt verre. Vi har hjemmebrent også, hvis du vil ha det. Ja, vi har en bensinkanne med hjemmebrent. 96? 90 pluss, i hvert fall 92, tror jeg det var. Ja. Og kanna hit. Nei, uff. Du blir full bare å lukte på den hit. Man gjør det. Bare den der kanna er en meters avstand, så blir du drita. Pappa var her nettopp, han smakte på den, han sa det var ganske grei.
Han smakte bare hjemmebrent. Den god den. Det over 90. Ja. Jeg bare, pappa, er det bra hjemmebrent? Han bare, nei, lukta på den. Og så bare, ikke smak på den. Han bare, nei, jeg skal ikke smake. Jeg skal kjøre etterpå. Og så tok han en liten sjuk. Ja. Men det bare svir. Tror du det nok til en... en drink? Han lukter på den. Det lukter litt bensin. Det lukter sånn rart. Og vi hadde en trønde på podden her. Det lukter jo epleediksider-greie. Ja, det... Hva slags epleediksider-greie det du drikker da? Heinz. Fordi hjemmet det har en veldig distinkt lukt. Det... Men vi tok det i Trondheim, så gjør det det, vet du. Karsk, det jo kaffe med sånn hjemmebrent. Ja. Og da, den kaffen, den oser, ikke sant? Mm. Og når du skal drikke, altså før du tar en sluk, så oser du opp i trinn, det renser hele systemet, først og fremst. Men du begynner å renne, og er jo helt, hva er det her, liksom? Så det faen med... Jeg føler det 1700-tallets vodka Red Bull. Ja. Det en sånn... Hvorfor drikke det nå? Det smaker jævlig. Ja, det blir drita, men du kan like godt bare ta en shot, og så kan du ta en kopp kaffe. Ja. Hvor skal du mikse de to, liksom? Det blir jo bare... Det er lengre jævlig, liksom. Ja. Jeg drakk 9-6 når jeg var 16. Mm. Det går ikke bra. Nei, mamma får ikke høre det her. Men da hadde jeg en kjæreste, og så dro vi på fest i Holmestrand. Yeah. Da var det 9-6. I velkomstdrinken. Han hadde onde planer, han verden ja, der. Han ond på ekte. Han det det? Han spiket punchballen, liksom. Uff, av meg. Han psykomu, da, og var nyseks i velkomstdrikken. Nei, det så slutt. Litt fyller i noen av dem. Vi hadde vært der hvor vi spiker en drink med hjemmerett, da. Ikke noe annet. Men, ok, vi har noen spørsmål fra seerne. Det sånn obligatorisk spatte. Ja. Ja, så vi må bare gjennom den. Ja. Jeg lyker ut i verste da. Men hvorfor det? Eller er det så ille liksom? Nei, men det sånn vi, når vi ber om å få spørsmål og sånn, så det sånn, kunne du rævpult faren din med dildo? Ja. Liksom, det sånne ting. Okay. Ja, så de ikke noe vits å ta. Okay. Fantasien, kunne ligge med en bisje liksom? Det, så ikke spørre folk fra Re om det. Det nei, vi vet svaret. Ikke spørre om ting du ikke vil ha svar på liksom. Ja. Ja, men kunne du vært OnlyFans? Nei. Nei. Hvis jeg snakker om liksom en million i måneden. Jeg ikke pengemotivert, så nei. Nei. Men hvor mye, det sånn, alle som jævla rike og tjener mye penger, de sier, nei, jeg ikke motivert av penger, ass. Ja, men jeg veldig, du kan spørre Linus, jeg veldig kresen på samarbeid og sånt, så akkurat, altså... Kanskje hvis liksom hele den karrieren her gikk i dass, og jeg sleit med å betale den i lån og alt faenskap, så kanskje. Ja, så da kunne du vurdert OnlyFans. 24. 24, ja. 9-8? 9-9. Jeg ble nettopp. Ja, ja faen. 9-9 er bra kull, ass. Damn. Men nå blir headlines kunne vurdert OnlyFans. Greit. Du vet det. Bare så du er forberedt på det. Ryktene sier at du har røyskatt som kjæledyr. Røyskatt? Stemmer det? Hva er det med kalle snusken? Ja, herregud! Det er morsomste TikTok'en jeg har sett av deg. I hvert fall min favoritt TikTok. Det den der hvor du skal putte stikkodvakten i en greie, og så kommer snusken og nei, snusken, nei! Og så sprenger hele dritten. Det var dritmorsom. Nei. Snusken ikke en røyskatt. Men jeg har tenkt på liksom... Jeg synes røyskatter fine dyr, men nei, jeg har ikke noen røyskatt. Ja, men det litt kult med sånn utradisjon. Men var det kanskje var det en metafor for noe annet, eller var det legit om jeg har en røyskatt? Du har jo litt sånn røyskatt-vibes, da. Men, men kanskje mer cat, noe som jeg kjenner deg bedre, mer crazy cat lady. Ja. Ja. Enig. Skal vi se. Det mye weird der. Her det mye fikk å gjøre, ja. Har du purt Adrian Selvold, eller capper han? Kapper han? Ja. Nei, det har skjedd. Hey. Nice! Faen, damn, girl! Adrian Selvold, det er digg å være en av 1500, da. Ja, det var akkurat det. Okay, nei, jeg har en ting på det, faktisk. Det ble antibiotika etter det. Det ble det? Ja, sorry. Det er ikke sjokk, egentlig. Nei.
Nei, men så jeg sånn dumsnill og godtroende, så jeg tenkte sånn, nei, sikkert ikke like med så mange da. Ja. Og så så jeg en sånn der, det var en sånn cash, det var en serie hvor man skulle spise middag, og så var det sånn at man enten kunne ta pengene og gå, eller fortsette daten. Ja. Cash date. Og ja. Det var det med han? Ja, jeg var ikke med, men jeg så på at han var med en annen da. Ja. Og så sa han hvor mange han ligger med, og da var jeg sånn, ja, sex og samfunn i morgen. Åh, det var etter at det hadde skjedd. Ja. Åh, fy fader. Sex og samfunn, ja. Egen vibe der. Ja, men det skjer, altså, klamyda jo nesten normalt, faktisk. Egentlig jeg liker jeg å bare ha det. Det sånn, ja, ja, det bare nye normen. Alle har jo krammet da. Ja, men altså, sorry, ladies. Det jo ikke så unormalt, eller sånn, det er jo dumt å få det, men Norge topper jo statistikken med å få det. Gjør du det? Ja, vi jo kjempedårlige på å bruke dong. Det en av de sykeste verdene, jeg synes det er litt sånn stas. På din sjekkeskole så det å tape å bruke dong. Hva faen? Nei, nei, det ikke tape. Nei, men du må bare... Hva skal man gjøre? Nei, man bruker ikke det. Spør du først om hun går på prevensjon, liksom? Du gjør først en... Er det bedre å anta det bare? Du gjør først en nei. God varm klem, og så kjenner du litt... ok, ikke noe pest da, i hvert fall. Og så gønner du da. Og så spør du. Ok. Men jeg har vært borte i... Altså, en kompis han dro ut med angrepille hver jævla gang han dro ut, og så var det liksom... Ja. Det var en del av frokosten da, dagen etter. Men fint han kjøper det da, i hvert fall. Ja, ikke sant? Da det greit. A gentleman. Det veldig greit. Men hvordan går kjærlighetslivet da? Det, jeg vet ikke. Altså, det går ikke. Nei. Nei. Men det går fint, fordi jeg trives veldig godt alene, men nå har det kanskje blitt litt for mye alene. Hvor lenge har du vært single nå? Sånn ordentlig, altså siden sist ordentlig kjæreste på papiret, var når jeg var 18, så 6 år da. Å, faen. Ja. Du er 9 da, så blir teknisk sett 5 år da. Ja. Eller noe? Ja, 6 år til sommeren. 6 år? 6 år som en single røy, det går ikke, vet du. Nå må du finne deg en drømmeprins. Altså, ja. Ja, men altså, du må ha en del ekstra under beltet, før du liksom lærer deg å kjenne i fingerspistene, hvem som er the one, hvem andre da. Det tror jeg er lurt. Tror du du hadde sett The One nå, hvis han hadde dukket opp, liksom? Ja, men også synes jeg det er litt vanskelig, sånn, hvis man møter folk for første gang, så er det liksom, man kjenner hverandre ikke så godt til å kunne vite det. Ja. Men samtidig så vet man jo om man er tiltrukket av noen, liksom. Så jeg vet ikke. Tror du på kjærlighet til første knull, da? Første knull? Eller blikk med det? kanskje ved første knull, faktisk. Ja. Mm. Ja, faktisk. Det tror jeg er en greie. Jeg veldig glad forbi den perioden i menneskets historie hvor du liksom skal først finne kjærlighet og så skal du ligge. Vi født i den tidsperioden hvor evolusjonen har gått så langt at det var blikk, så var det prating, og så var det kyssing, og så har det blitt knull, liksom. Mm-hmm. Så headline tror ikke på kjærlighet ved første knull? Jo, tror på det? Ja. Hva var det andre? Ja, uansett da. Vi har mye bra clickbait her. Ja, men du kunne jo kanskje gått med... Men jeg vet ikke. Jeg føler jeg har blitt litt forlokket til å liksom allerede se det ved første blikk. Ja. Men man merker jo det på en vibe, men også... Ja. Det er vanskelig. Jeg har ikke game i det hele tatt. Jeg er dårlig på det. Men hvordan har man game som jente, liksom? Jo. Jeg føler gutta må bare... Det er sånn... Det vet du. Da, men jeg føler gutta må ut og jakte, ja, det er liksom greia. Nei, men det er så lett å si for en gutta at gutta må gjøre all jobben, og vi må være på. Det er, jeg tror det er litt sannhet i det, men samtidig, du må, altså, gutter kan knulle alt da, men altså, du må jo ha game. gutter, altså, fitte er fitte med på grisen eller ritt, det er det vi sier der herfra. Men altså, du må jo ha, jenter må jo ha game de også, ja, på sett og vis. Ja, det er sant, det er sant. Det er bare et annet type game som gutter ikke forstår seg på. Ja, ja, men det er åpenbart. Sant. Ja, det er veldig sant. Gutter er håpløse, vet du. Ja, men kanskje være litt mer frem på, eller liksom tørre å ta initiativ til ting da, eller? Ja, det er det som er. Den gjør jobben. Det er det jeg merker. Hvis du bare ser på bordet her da. Ja, beklager, men... Og ikke la dere lure de som ser på, fordi de her tror jeg ikke åpnet engang. Så de kan vi fjerne fra regninga. Sitte de her ved hjemmerenden. Alt som skal tømmes står her. Den var litt verre jo lengre enn man kommer også. Ja, den var det.
Men det er sånn, når Oskar lager drinker, så må du chugge den. Den bondtung, den veldig bondtung. Ja. Så det sånn, å, toppen av den var dritgod. Og så tar du noen svære stykker, altså, i helvete. Ja, litt sånn. Men ja, men det mange som ikke, jeg var på taket. Og taket liker jeg egentlig ganske greit. Men så bestilte jeg en, vi bestilte sånne, hva heter den? Skinny bitch. Som da Farris og vodka, og så har jeg bare putt fire limes oppi der og squeeze to av de. Og så, og det ganske klassisk. Du skal være god bartender hvis du klarer å fucke opp det, liksom. Mm. Men det smakte bare, jeg vet ikke hva du puttet oppi der. Du hadde sikkert puttet noe feil væske oppi der. Men den tar dem ikke sånn, med sånn der sitronsaft-greie, sånn. Ja, nei, da hadde de faktisk lime-greier, da. Og så har de bare vanlig absolutt vodka eller noe. Ja. Og så det noen farris-greier, da. Men det var kanskje, jeg vet ikke hva de puttet opp i der. Men det var bare, herregud, ass. Så nå jeg sånn, hva om jeg gjør det selv, ass? Ja. Må bare drikke meg opp, eller så må jeg drikke vodka Red Bull eller noe. Det liksom bare gå for det standard, som de bare masseproduserer hele tiden. For å be om noe sånn alternativt, da får du noe shit fort, ass. De hører ikke hva du sier, eller musikken for høy, eller jeg vet ikke. Jeg skal på tak i morgen, så da vet jeg hva jeg ikke skal bestille. Hvis du ikke har... Er det der det skjer i morgen? Ja. Hva skjer der da? Er det noe spesielt eller noe? Det Energy ja. Sin bursdag. Det er den vi trodde ikke var invitert til, og så har vi blitt invitert, tror jeg. Gjølle sa det i hvert fall. NRJ, liksom? Ja, vi hørte jo... Vi snakket med Caroline Nitter i sted. Hun bare, ja, hva skal dere? Nei, hvordan snakker da? Hun snakker sånn nordlending etter han. Uansett, hun spurte, skal dere dit? Og vi trodde ikke var invitert i det hele tatt. Men så var vi invitert hele tiden. Gjølle sitter med alle invitasjonene våre, og han gidder ikke å dele dem med oss. Men jeg sier faen meg ja. Nå sier jeg ja til da, så sier dere ja til ja. Ja, jeg sier ja. Så slutt å spørre Oskar først. Du må bare dele alle invitasjonene, Gjølle. Jeg sier ja uansett hva det er, ja. Som sagt, et ja-menneske. I blod og bein. Men vi skal jo, nå har vi jo planlagt andre ting i morgen, da. Egentlig. Ja, vi blir også invitert på rulling av tics. Det hadde kanskje vært litt kult for Udom, filme det. Vi ble invitert på... Nei, men da kan vi jo ta det der da, og så kan vi ta hvis det blir... Det sikkert rød løper der. Ja, jeg vet ikke. Linus vet det bedre enn meg, men nå... Linus! Linus! Hvor er han? Han tar nummer tre på do. Ja. Eller så er han i kjøleskapet. Jeg vet at den motherfuckeren ligger innen Hansane. Nei. Men ja, det kan vi kanskje gjøre. Men ja, så det er der det skjer i morgen. Ja. Helvete, når det begynner der da? Det åpner klokka 8, og så, jeg vet ikke. Jeg vet egentlig ikke så mye, men... NRJ, hvem er det da? Det er radiokanal, men hvem er det som styrer det liksom? Det er sånn Music Awards-greier, så... Mange musikere kommer til å være der. Altså, jeg har egentlig ikke peiling. Ikke sagt at Oskar er musiker, han tror han er en av de. Han lager sånn drittsanger. Det tror jeg ikke. Jeg sitter i en badestamp og gikk. Altså, Oskar er så dårlig musiker, artist, at han bare får en sang, og så spør folk om jeg vil være med på den, og så blir han med på den, og så autotuner han så jævlig. At han satte på en sang, bare, yo, Snorre, du må høre på den låten her, hør på verset mitt. Og så hørte vi sangen, og jeg bare spurte, ja, når kommer verset ditt? Nå kommer det. Og så var plutselig sangen ferdig, så hadde han enda ikke hørt når han egentlig sang. Så du klarer ikke å kjenne din egen stemme engang i de sangene. Jeg vil høre den. Nei, vil du ikke. Ja. Du vil ikke, men, stol på oss. Men har du noen spørsmål til oss da? Du som feminist, og vi som mannsjovinister, nivelig? Ja, vi nivelig det vi. Er dere enige med Andrew Tate? Han tror han er Andrew Tate. Nei, det er jo videoer vi lager da. Ser det litt sånn ut. Det er jo videoer vi lager da, som er, det er jo delvis parodi i mye av det. Men det kommer jeg an på, han sier jo mye shit da. Om damer da. Hva da for eksempel? Godt spørsmål, nå fikk jeg gjerne teppe. Ja, men jeg tror mye av de Andrew Tate-greiene. Emma da. Han er gæren. Men det er mange som sier mye. Jeg så han på S4, og så var det sånn, skal jeg gå bort og hilse? Og så er det sånn, du kanskje ikke det er så lurt. Nei. Nei, men jeg tror det er mange som bare sier mye piss, og så får de oppmerksomhet for det. Og jeg tror ikke nødvendigvis folk støtter det de egentlig sier. Jeg tror bare mange
I hvert fall gutter da, er sånn bare, ja, bare at noen i det hele tatt tør å si noe som liksom er, bryter imot alt som av liksom venstre eller liberale greiene da. At noen bare tør å si noe som helst som fucka. Mm. Det ikke nødvendigvis at de støtter det de sier, men bare at noen tør å liksom si noe som helst da. Det tror jeg litt sånn egentlig energien. Jeg var litt skeptisk til autoritet, men nå som i fengsel så har jeg begynt å like han. Jeg får litt sånn samme vibe som pappa. Da begynner jeg å... Ja. Hæ? Nei. Ja. Nei. Men ja, hadde du mer på planen? Jeg har ikke så jævlig mye mer på planen egentlig, ass. Det var noen på Snapchat, så du jo gigant. Du har vel 300 000 eller på Snapchat, har du ikke det? Nei, det 188 000. Så low-key? Faen, det kjørt, ass. Men har du vokst så mye det siste, eller var det før? Jeg vet ikke, altså det ble bedre, holdt jeg på å si, når jeg ble verifisert. Jeg tror det var sånn 2019-2020. Hvor mye tjener du på Snapchat nå? Ingenting. Hva faen, da gjør du alt feil? Jo, men altså, jeg tjener jo på liksom kampanjer som blir boket på Snapchat. Ja, men herregud. Men det andre har jeg ikke... Da gjør du alt feil da. Da gjør du seriøst feil. Og han sitter og tjener faen meg feite årslønner da, på Snapchat. Ja, men jeg har hørt det. Men jeg skjønner ikke, er det Snapchat? Det er på hans private stories. Og Snapchat, der det penger hentet. Vi melker det så mye at vi størst i Sverige, vi, på Snapchat. Åh. Faktisk. Men jo, nei, du kan skru på annonser i stories. Så mellom hver story så kommer det en annons. Så man kan skru på det selv? Ja, og så kan du, jeg kan gjøre det på, hvis vi etterpå, og så får du da deler av det annonset tjener inn da. Da kommer du til å si den mille ekstra året. Sånn sær, liksom. Ja, men det den sær. Der er det mye penger. Hvorfor visste jeg ikke det? Ja, men det var Linus da. Ja, Linus var på jobb. Linus men, i svingen, jo. Er det ikke han som går med hjelm da? De på Snapchat er jo da litt under huden på deg, for de har fulgt med en god stund. Så her sier en, spør om bodycounten hennes. Jeg var så redd for at det der skulle komme opp. Og hvis ikke du svarer, så er det helt fair. Jeg lover å svare. Først så vil jeg ha, hva er innenfor og hva er ikke? Jeg synes det ikke er noen grense egentlig på hva som er innenfor. Jeg synes alle skal ligge konstant så mye de vil, når de vil, med hvem de vil, hele tiden uten bekymringer for hva andre tenker. Ja. Tenker gjør det du vil. Jeg tenker at alle må kjøre på som de vil. Ja, ja. Så vi dømmer ikke på bodycount, virkelig. Ok, bra. Ja. Altså, nå har jeg vært single lenge, men... Bygger opp forsvaret. I 6 år, for faen. Er det elden som sitter der? Du begynte å drikke hjemmebrent da vi var 16. Hva kan du tenke deg? Jeg begynte jo med hjemmebrent når jeg var 15. Jeg var single. Nei, men det er egentlig ikke... Det er ikke så ille, liksom. Jeg tror... Jeg synes alt opp mot 200 er veldig greit. Åja, nei, det er ikke det. Ballpark? 250-300, da det sånn, oi. Halla, baby. Nei, det er sånn 27, tror jeg. Det var litt skuffende lavt. Det vil jeg helt ærlig si. Ja, men jeg forventet mer av en dame som har vært single i 6 år. Ja, men jeg hadde horeperioden min før jeg var 18, så... Ja, det var egentlig før eksen din. Ja. Ja. Ja, men det synes jeg er veldig lavt. Og så er det trening, fordi det er mange som folk sa at du trener mye. Er det noen mål, eller er det kun for å føle seg bra, holde seg i form? Og overleve, holdt jeg på å si, psykisk. Og det er gøy hvis man ser resultatet, men altså sånn, jeg orker ikke å fokusere så mye på det, fordi da blir man så skuffet. Men hvis jeg har sett det, så er jeg glad for det, men sånn, jeg gjør det egentlig fordi jeg føler meg bra. Holde deg i form, ja. Det er digg å trene, da. Det er terapi på stang. Ja, jeg vet det. Det er det de selger på sats. Ja. Deilig. Og nå har vi terapi på mikrofon, da. Ja, det er derfor vi driver med podcast. Og hva er målet ditt i 2023? Hvis du har noen, da. Bli den beste versjonen av meg selv, holdt jeg på å si. Bare prøve å gi litt mer faen. Men det er også klisjé, men sånn... Bare gjøre det jeg vil, uten å tenke på hva folk tenker om meg. Eller... Ja, men jeg skjønner det. Ja, jeg har sagt det før på podcasten, men jeg sier det igjen. Jeg har to, altså det er viktig. Jeg heier på håret til nyttårsforsetter. Det er veldig viktig. Fordi, altså, shoot for the moon, aim for the stars, eller hva faen de sier. Så jeg har to nyttårsforsetter. Det ene, det å ikke ligge med dama til lillebror min. Og det andre, det å ha hvit januar. Ja. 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 Så, det går bra. Mhm. Kjempebra. Og så er det en annen... Ja, nei, du var kanskje ferdig. Nei, jeg er ferdig, ja. Så er det en annen som spør, hvor mange centimeter er nok egentlig?
kryper opp på 7 cm her. Det en som har spurt altså. Det en annen. Ja. Det? Ikke, det ikke meg. Ja, ja, men, ja, det det diggeste skakkeskjulet når du kan bare sånn. Det en annen. Ja, det sju nok? Det ikke meg. Sju. Jeg tenker, det sjeldent jeg reagerer på om den for liten, på en måte. Med mindre man ikke kan bruke den. Ja, ok. Så det ja. Litt om håndtering, da. Men altså, jeg har heller, altså, jeg føler jeg har vært heldig. Ja. Jeg har ikke, jeg har bare ligget med så få, vet du, så. Mm. Jeg har ikke opplevd så mye. Du vet ingenting. Nei. Men hva det som gir deg sprutemusorgasme, da? Jeg har aldri kommet noen gang under sex, jeg vet ikke. Ja. Det flaks Oscar har skiftet på sengetøyet sitt. Må man, skal man ha jobben gjort ordentlig, så man må ta med egne hender. Det ikke det som sies? Bank i bordet! Nei, med det så tar jeg meg en breezer til, ja. Blir litt glad, ja. Gir meg en breezer og sånn. Du bare holder gående, du. Ja, nei, men det var det de lurte på Snapchat, da. Ja. Nei, men jeg har ikke så jævlig mye mer på agendaen, egentlig. Hva sa du? Jeg hadde gjøllet det. Ja, men det er vodka-basert, det. Det jo sprit I den her. Ja, den der smaker faktisk vodka. Rom? Ja. Å, herregud. Nei, ja. Men... ja, hvis ikke du skal drikke, og vi ikke har noe mer på agendaen. Det, jeg tenker vi oss feit og fornøyde. Kan gjøre og det. Turer ned Siste til spørsmål. Hvor mye har du på bankkontoen nå, brukskonto? Brukskontoen? Ja, sjekk kontoen din. Da må du jo vise, ja. Ja, kom igjen. Må jeg det? Flekk opp, motherfucker. Jeg kan flekke opp, ja da. Jeg kan si først, siden jeg ikke... Så er det litt enklere og litt mer komfortabel. Du svarer. Ok. 45.385. Nei, 47.150 det. Nei, det 45. Hvor mange brukskontor har du da? Nei, det blitt... Forbruk, ja. Hva faen? Bolt har trekt meg. Coop ja. Mega 1000? Jeg kjøpte jo ikke det på mitt kort. Ja, nei. Ja, det var jeg som lånte bankkortet ditt. Men, men greit, hva har du? 17.821. Ja, jeg vil ikke si mitt. Si det da, Snorre. Han fikk akkurat tidens bonus. Oh. Det litt nerd. Men, han fikk bonus på, fordi han fikk 1 krone per følger vi fikk på kontoret, på hver eneste måte sosiale mediekanal. Da. TikTok og Insta og YouTube og Snapchat overalt. Mm. Så nå har jeg 101. Og lø. Og lø. Tusen. Ja. Det har aldri hatt så mye penger på konto. Du vant. Så drinkene går på han I kveld! Deilig, deilig. Ok, let's wrap it up! Ja, da vi ferdige. Drinks på Snorre.